Ja, Eivind. Da har vi fått en par haier. Hva håper du det neste blir? Nei, det hadde vært gøy med en skate, ass. Men det kan... Det er ikke så mange av dem, tror jeg. Det var vanskelig å få, i hvert fall. Men, ja. Brosme, kanskje, eller lange hadde vært gøy. Det er det som er så spennende her. Du vet aldri hva du får. Du kan få alt mulig, omtrent. Når du biter på noe, så vet du ikke hva det er. Da har du fått en skate her før. Nei, men så fikk jeg en spisskate. Det var veldig gøy. Det har vært morsomt å få en sånn til. De er veldig flotte. Men... da sitter jeg her i mange timer nå, så fint som det er nå. Det er jo ikke ett vindkast, ikke sant? Nei. Skikkelig deilig.